Dago, dago, dagi. Da. Ein nytt prosjekt da for å lage en ny episode på Farmagenset. Jeg vil nok begynne å komme ganske så langt på vei her nå. Det var litt innholds... skjedde litt av hvert i går. Det var litt forskjellige ting. Så ja, vi må se hvordan det går i dag. Vi skal i hvert fall, hva heter det, vi skal i hvert fall ha gjort oss ferdig med det høyet vi begynte på i går. Så ja, og dag er jeg ikke helt i slag, så jeg sitter jo og bruker noen timer på å samle krefter og våkne. For å komme inn og lage dagens episode til dere. Jeg har ikke hatt en så særlig god natt denne natta her. Jeg har vel samla kanskje bare 2 timer med søvn. Og de 2 timene har vært i stolen i stua. Så sliten, ja. Ved godt mot, ja. Gleder jeg meg til å komme inn og gjøre en jobb. På farmhaget sitt? Ja. Jeg gleder meg. Kaffen er rigga i hvert fall. Alt er klart her. Skal vi bare sitte her og henge, eller skal vi gå inn og gjøre her litt, eller hva mener dere? Vi går inn litt. Ja. Her er jo så har vi det. Jeg har jo drevet på et annet map i går. Jeg begynte på Viken Viken sin side og laga en bygge gård da. Og så jeg har ikke vært her etter at vi holdt på her i går. Så vi skal jo ta i bruk denne i dag, da. Ja. Nå skal vi inn, ta en høy. Normalt er det bra, ja. Sånn. Og løsøy er så greit å ha. Og det er det går så fort å ta opp alt sammen også med den her da, med armene. Jøsses, da må jeg vingle nå. Beltetraktor er litt uvant å kjøre.
skal ta oss en Dette jo høyt sævann, dette da. Det var litt uggent å kjøre traktor i dag. Det går! Så er det greit å kjøre med denne over innimellom også, for at da får man tatt med seg det man ikke har fått tatt med seg med pressa også. Det kan jo være greit. Men nå er vi faktisk på dag 6 da. Jeg lurer litt på om vi har jord som skal tas. Tresking. Nei, det hadde vi faktisk ikke. Hadde vi faktisk ikke. Jeg lurer jo jammen i meg få, jeg. Men jeg passer på at vi ikke slår dette han opp i noe, da. Få se. Sånn da. Sånn. Tenke litt. De er jo sådd i jordene der oppe. Den her også. Ja.
Kanskje vi skal... Nei, jeg bare sier, lurer litt på hva vi skal gjøre, jeg. Vi ligger litt for godt, godt for en skjema. Det gjør vi. Nå har vi noe som heter Uras her, da. Nei, vi har ikke Uras heller. Dyra våre sa han. Da lurer jeg litt på om vi skal teste ut noe annet, ja. Da skal vi jamme og se om vi kan teste ut noe annet, ja. Thank you.
Den här vet du det. Den här tänkte jag på. Vi kunde pröva ut ett på ett av våra gräsjordar. Hvem jonder er den der terre jeg ute på? Der. Der var den. Sånn. Kanskje. At den henger den. Det skjer på den.
På jakt etter. Den mener jeg. Hadde vi ikke. Parkert gårdsbilen vår i Sønstaden her, ja. Nå er det noen som tuller med oss her, vet dere. Håper den står oppe her da. Ja, der står den. Her står luringen vår. Se her, ja. Nå har det jammen blitt størrelse på buskene våre her. Nå har vi, kan vi snakke skau. Nei, så gøy å se. Femte brosen til groinga. Se. Jeg begynner å se litt her da. Sånn. Og husker ikke jeg om denne har hengefeste. Det hadde den. Han er ikke glad i girmodden.
Ja. Jeg er bare så redd den skal dette av. Jeg har ikke helt god erfaring med sånne ting, for ser dere. Men altså... Den veien her, ja, Nara. Vi tar og så bruker vi denne nå, og så tar vi og så slår vi ordentlig rundt der. Siden at vi faktisk har overskudd på alt her å gjøre. Så jeg tror vi skal bruke denne her, og så slår vi litt grass her rundt der, eiendommen og sånn her. Skal vi se. Da må jeg heller gjøre det. Det er jo så greit å bruke denne her da. For det har jo ikke vært gjort mens vi har holdt på her. Da fant vi i hvert fall på noe å gjøre, da. Litt grasslått på litt annen måte, kan man vel trygt si. Ja.
fint å ha med oss her også. Ja, det er litt av hvert man kan bruke en skurtreske til. Da får vi jo tatt opp, da har vi jo fått tatt litt rag da. Jeg tenkte vi selger dette her. Har jo blitt litt plass da.
Får vi se. Nå tar vi med oss et av grassjorda her over. Er vi halvfull og alt? Ja, men jeg har forslått litt grass, da. Det er sånn... Slått og slått, det er jo heller at vi tresker grass. En ny metode, noe sånt. Ja.
Så. Jeg sier vi skal selge noe løsgrøs, så da er det jo hvorfor ikke fylle en tresker, jeg. Når du har den, så må du da kunne bruke den. Ja, det var jo greit betalt det. Vi er jo si... Jeg tar med å sette grasjordet her, da. Det er jo greier å bruke denne, da, når det er snakk om... ...om at jeg skal levere fra oss i løsvekt. Så da snakker vi om grass, da. For vi får jo ikke brukt den til høy og samle inn det, vet du. Det sier jo seg selv. Så ja, hvorfor ikke? Ja, japatrosten er her igjen, vet dere. Ja. Nå tulla jeg på meg selv her. Det går ikke, for der stod det sånn dummen. Ja.
Off. En god kløp her litt. Åh, det er godt. Og en god strekk. Nam, nam, nam. Skal vi se. Da lurer jeg på det. Om at vi nå kjører på drit i staten på disse autograsjordene her, så er det faktisk gjort. For bilen står jo bare på rett på innsida her, så ja. Den er jo så å si full. Den blir litt sånn råvild på hva den skal gjøre når hva heter den da? Du ligger så asjul som vi gjør nå. Så vi har jo egentlig vært alt for effektive, vil jeg noen mener å påstå. Og vi faktisk ikke har noe å gjøre med jorder. Og det er jo ja. Nå kommer kaldrag her. Kjennes det som om noen som lukket opp en dør eller vindu her. Ja. Du kan selge deg noe sukker, så jeg. Hva? Holdt du på å kjøre gjerne?
Ja. Hasan. No. Ja. Stopp. Well. Altså, vi må komme oss ned og hente den lille tassen med hengeren. Ja. Seriøst? Er det stille nå, for jeg driver og tenker. Greier å si noe. Ja. Hvor kommer den prisen der?
kan jo jeg sjekke de andre punktene våre. Nei. Ikke noe mer til det her, ja. Da var vi jo. Da har jobbet gjort, ja. Da har vi fått gjort litt i dag, da. Det har vi. Vi bør jo kanskje være litt fornøyd også, da. Siden vi har greid å komme oss dit vi er nå. På en dag som, ja, ja, vi kan jo fortsette med skulterreskeren i morgen, følge rundt her, eller finne på noe annet, og ja, vi kan eventuelt teste litt utstyr, hvis vi har anledning til det, sånn, i forhold til flott. Da det er, da vi ligger litt i forkjøpet. Sånn. Ja. Da ønsker jeg dere alle sammen en videre flott dag, og vi avslutter nå. Så får vi se hva vi kan finne på i morgen, da. Det overrasket meg at vi faktisk er så i rute på absolutt alt, altså. At man bare, ja, hva skal vi gjøre nå? Den overrasket meg veldig. Ja, ja. Men vi snakkes i morgen, da. På gjensyn.